og hjertelig velkommen til Ekte Podcast. Podcasten som søker etter å gjenopprette ekte samtale gjennom å søke rett forhold fremfor å ha rett. Episode 8 på trappene. Maroa i stolen. Ola i stolen. Hjertelig velkommen. Hjertelig velkommen. Det ble veldig dialekt på stolen. Ja, det gjorde det. Skal vi ikke gå inn på det her, kanskje? Hvis vi skal bevare husfreden. I dag skal vi snakke om kapittel 6, det nå? Kapittel 6. Kapittel 6 i boken Oppvåkning fra meningskrisen, som vi har skrevet som grunnlag for hvorfor vi mener ekte viktig og nødvendig. Og dette kapitlet heter Den nordiske transformasjonen. Og bare som en personlig... Jeg har gledet meg litt til denne episoden, fordi det å møte på dette arbeidet til... Jeg har vel nevnt det, vi har vel vært innom det tidligere, The Nordic Secret av Lene Rakel Andersen og Thomas Bjerkman. Jeg har dessverre ikke sjekket opp om det Rakel eller Rakel, så det beklager jeg. Denne som vi fortsatt ikke har noe cover, det tror jeg har forsvunnet i... Vi linker så klart til den. Dette jo en kraftig bok, hvor du får hele historien, det historiske aspektet, sammenligning med utviklingspsykologi. Ja, det er et mesterverk av hva som skjedde for 150 år siden, og de kaller det den nordiske hemmeligheten, The Nordic Secret, av en grunn, fordi de tar opp et aspekt som de argumenterer for at blir ofte glemt og oversett i oppbyggingen av den nordiske velferdsstaten. Og hvis du ønsker, bare for å si det, hvis du ønsker en kortere versjon, og du ikke helt okay, ønsker å sette deg inn i alt det historiske, så har Lena Rakel Andersen også skrevet en mindre versjon, hvor du kan virkelig bare få the gist, som man så fint sier på engelsk, av dette. Og den heter da Building, Keep Growing. Og dette jo det vi skal snakke om i dag. Det det. Og dette jo... Nå har man jo vært innom litt mer negative og dystre ting, alt fra zombien på symbol, på meningskrisen. Meningskris i seg selv jo negativt ladd ord. Vi har vært innom ulike responser og reaksjoner og reflekterende responser på meningskrisen også, så dette jo en mer positiv holdning til at sånn, dette gjort før. Denne transformasjonen faktisk gjort før, som gir håp. Ja, det nettopp det. Det et håp, og vi kan ikke gå tilbake og bare hente opp og gjøre akkurat det samme, fordi vi står foran helt andre endringer i dag. Men det dette kapitlet søker å gjøre er å sette oss litt i kontakt med vår nordiske arv og se på dette historiske perspektivet. Fordi, som vi snakket om sist gang, det siste vi var inne på så vidt, var disse reflekterende responsene på meningskrisen. Som vi var inne på, handler om gjenopplivning av stoisismen, for eksempel filosofiske tradisjoner, omforming, mindfulness-revolusjon, psykedelisk renessanse, og meningsskapende praksiser gjennom seriøs lek som skaper mer mening. Alle disse her tingene er reflekterende responser på, kan ses på som reflekterende responser på meningskrisen, og det gir gjenklang til det som skjedde, denne transformasjonen som skjedde for 200-150 år siden, som i løpet av de 100 årene fra midten av 1800-tallet og på 100 år forvandlet de nordiske landene fra lutfattige jordbruksland til noen av de rikeste industrilandene i verden.
Så dette ikke igjen nostalgi i å se tilbake, men det noe med å hente opp sånn at vi kan faktisk delta i vår nordiske arv i en, og sette den i dialog med den beste vitenskapelige forståelsen av vårt meningsskapende maskineri, altså hva som faktisk gir oss mennesker mening i livet, for å få til ekte skapelse i nåtiden. Det det, og det som bra her at dette jo en verktøykasse med praktisk kunnskap og ferdigheter. Mm. Og disse kunnskapene, ferdighetene og filosofien det bygget på, som vi kommer mer inn på litt senere, jo noe som lar det... Dette bildet var jo for 100-150 år siden. 200-150 år siden. Men dette jo ting man kan... Og konsepter man kan benytte seg av i dagens samfunn. Ja, og det var en ganske moderne, i anførselstegn, forståelse av menneskesinnet på 1800-tallet. Og dette jo det... The Nordic Secret, denne omfattende analysen til Andersen og Bjørkman, tar opp og setter i kontakt med utviklingspsykologi, som et mye senere akademisk felt. Men hvordan likhetene og forskjellene, men altså, dette som skjedde for 200-150 år siden, har jo hatt sine faser hvor det har utviklet seg jo mer samfunnet har forandret seg og stått overfor endringer. Så Andersen og Bjørkman snakker om Bildung 1.0, hvordan sier man det på norsk da? 1.0? Nei, det sier man ikke. 2.0 jo 2.0. Veldig... 1.0 høres litt... Uansett. Bildung 1.0, Bildung 2.0, og at vi i dag står overfor det vi trenger, det de kaller Bildung 3.0. Mm. Og det det vi skal snakke om her og presentere, fordi du sitter jo sikkert og tenker, hva Bildung? Hva det du snakker om? Så, som har blitt vår vane, skal jeg lese en liten seksjon fra kapittel 6. I boken Oppvåkning fra meningskrisen. Det ofte noe som forsvinner og overses i historien om den vellykkede oppbyggingen av den nordiske velferdsstaten. Forfatterne av boken The Nordic Secret, Lene Raquel Andersen og Thomas Bjørkman, kaller det den nordiske hemmeligheten. Den enorme personlige utviklingen og kulturelle transformasjonen befolkningen gikk gjennom samtidig som samfunnet utviklet seg. I sin grundige, dyptgående analyse av den nordiske forvandlingen fra lutfattige jordbrukssamfunn til noen av de rikeste industrilandene i verden, argumenterer de at befolkningens personlige utvikling antageligvis muliggjorde den radikale samfunnsmessige overgangen. Det var en forståelse av menneskesinnet på 1800-tallet som var overraskende moderne, i anførselstegn. Og denne forståelsen lå bak bevisste politiske anstrengelser som faktisk fungerte. I stedet for psykologisk utvikling eller egoutvikling, kalte folk det noe annet på den tiden. Det gikk under navnet Bildung. Ideen har dype europeiske røtter, og den tidligste konseptualiseringen av Bildung kan spores helt tilbake til den greske antikken. De greske filosofene snakket ikke bare om utdanning i betydningen av kunnskap og praktiske ferdigheter. De snakket også om å utvikle moralsk karakter, heideia. De klassiske Bildung-filosofene, som Johan G. Herder, Fredrik Schiller og Georg W. F. Hegel, refererte ikke til det greske konseptet, selv om det på lik linje med de greske filosofene vokste frem av frustrasjon i og med deres eget samfunn. Andersen beskriver Bildung som det komplekse samspillet mellom emosjonell egoutvikling, læring og kollektiv kultur. Det handler om å streve med estetikk, samfunn og kultur, og det nært knyttet til pedagogikk,
og andragogikk, altså voksenpedagogikk. For å illustrere konseptet om bildung kan vi se på den tyske filosofen Friedrich Schillers beskrivelse av tre typer mennesker. 1. Mennesker fanget i følelsene sine. 2. Mennesker dominert av samfunnets normer og andres forventninger. Og 3. Frie mennesker. Denne utviklingen, både prosessen og resultatet av prosessen, ifølge Schiller bildung. Mm. Og det gir oss en litt start her på et innblikk i hva det kan være. Jeg vil jo også bare si før vi begynner å diskutere at sånn når vi snakker om det så foredrer det også at sånn de ordene man sier betyr faktisk det det er, at man det er noen ord og uttrykk som emosjonell egoutvikling, mm. sånne type ting som vi har snakket om litt tidligere, som kan bli litt latterliggjort, for sånn, det er ikke viktig, eller sånn, ja, det skal vi fikse. Men hvis det faktisk skal være noe bildung 3.0, så må man faktisk ta disse ordene på alvor og forstå hva de faktisk er, og hvordan man kan ta de inn over seg, og faktisk forstå det ansvaret man faktisk har, da. Ja, og jeg tenker at hvis man latterliggjør det, det er jo ytterste forstand den eksistensielle likegyldigheten, den tilstanden vi var inne på i forrige episode, en utført nihilisme, men det er også en overordnet nihilistisk livsfilosofi. Hvis du ikke ser på en utvikling som en så, som at når du har kommet, når du har blitt 18 år og står der i voksenkroppen din, så har du på en måte, da handler det bare om å sjekke av noen bokser for å bli voksen. Mm. Det er på en måte, det er et argument som vi ikke kan ta med en gang, fordi Da har man ekstremt lite innsikt over hva et menneske er for noen ting. Det er akkurat det. Så det er klart at sånn ordene betyr det man sier her, og dette er jo det vi prøver med ekte, at vi må bygge en kulturell grammatikk sånn at det faktisk betyr de tingene man sier, og hvis det er misforståelser, så kan man i hvert fall jobbe, ok, du bruker det ordet for det, vi bruker det ordet for det, eller andre veien. Jeg ville bare si der at sånn, det på en måte ekte prøver å gjøre, og det Bill Dung gjorde på den tiden nå, er jo å faktisk ta innover seg det komplekse, som en, det trenger ikke å være en negativ ting. Det kan være en bra ting. Måten man orienterer seg i en kompleks verden, det er et mål i seg selv. For å kunne øke sin egen forståelse av både seg selv og sin plass i verden, sin koherens som vi har vært inne på. Ja, og den her modellen til Schiller da, snakker om da mennesker som er fanget i følelsene sine. Det er vi alle på et utviklingsstadie. Men poenget og litt av argumentet når vi snakket om når vi snakket om transcendens og dette vertikale aspektet i oss mennesker, er jo at du kan overskride. Mm. Ikke sant? Du trenger ikke å være fanget i følelsene dine. Som man gjerne snakker om at en tiåring er. Mm. Og man forstår at en tiåring er det, fordi de er i en utviklingsfase. Det neste han snakker om er jo, det neste steget er jo mennesker som er bundet til samfunnets normer og andres forventninger. Dette er jo gjerne når i pubertet, når gruppa får en veldig sterk du gjør, dette har vi jo vært inne på, men gruppa er det som bestemmer hva du tenker og hva du gjør og hvordan du ser på verden. Gjerne ubevisst da, ikke sant? Ja, ofte bevisst da, men den
det ikke noe annet, fordi dette her en del av pubertet. Og igjen, helt forståelig. Dette er den her overgangsfasen som det skjer en med en positiv integrering av samfunnets normer, så vokser du opp og faktisk integrerer de normene. Men så det jo dette her aspektet med å transcendere det igjen, da. Og overskride for å bli et det Schiller kaller fritt menneske. Og dette jo noe som, det kalles jo ulike ting innenfor utviklingspsykologi, men her er jo sammenligningen Andersen og Bjørkman gjør mellom denne Bill Dung-filosofien, som ikke skapt av akademikere, den skapt av filosofer og poeter. Så den hadde ikke den akademiske vitenskapelige forståelsen av menneskesinnet som utviklingspsykologi. Men det det de mener med anførselstegn moderne forståelse av menneskesinnet, og denne likheten mellom den forståelsen av at dette vertikale aspektet i oss mennesker handler faktisk om å overskride. At det å sitte som en 50-åring og være fanget i følelsene dine, da er det noe Bill Dung her som ikke har skjedd på veien. Bare for å ha det tydelig. Når du sier utviklingspsykologi, så mener du da en behandlingsform innenfor psykologi som handler om å utvikle seg, eller hva mener du? Ikke behandlingsform, jeg mener et fagfelt. Det jo et fagfelt innenfor psykologien som ser på det akademiske studiet av utviklingspsykologien til mennesker. Og studerer adferden vår, mennesker generelt, hvordan det samhandler med altså, handlinger og adferd. Så det vår indre verden og utviklingen av det? Ja. Og hvordan vår indre verden og utviklingen av det er med på å påvirke ytre verden. Ja, eller hvordan, er det hovedsakelig? Det er hovedsakelig indre verden. Okay, ja. Så dette jo her det skiller seg noe fra bilden som handlet mye mer om å faktisk være i kontakt med kulturen også. Men jeg tror at vi skal, det ikke sikkert at det helt tydelig ennå. Disse. Nei, jeg vil bare legge til, når du sier dette med det å være veldig i følelsene sine, så er jo en del av noe av det de ønsket med Bill Dung, som Andersen og Bjørkman også skriver, som en del av at man skulle være en forfatter i sitt eget liv, og man skulle ta en del av forfatterskapet som en del av noe større i et samfunn. Og med det så ønsket de også at man skulle være uenig på et høyere nivå. Og hvis du sitter i følelsene dine, og ikke evner å, som jeg har snakket om litt tidligere, zoome ut og zoome inn, så klarer man ikke å være uenig på et høyere nivå. Nei. Da blir det jo den klassiske feilslutningen som man ser dessverre veldig ofte, er at fyll inn en person da. La oss bruke Jordan Peterson som et eksempel da. Han kan si en ting som du helt imot, det forferdelig, og han en av de verste menneskene på denne jord. Nå setter jeg det på spissen da, ikke sant? Bare for å forklare det. Men så kan han også si noe som sånn, det resonerer jo veldig med meg. Dette traff meg veldig. Hvordan klarer man å skille de delene sånn? Hvordan klarer du å... Er en uttalelse en hel person? Eller klarer man å se faktisk at okay, dette en person som... Det resonerer ikke med meg på dette, men på dette her så har han mange gode poenger. Ikke sant? Og grunnen til at jeg bruker han, for at han et betent tema, ikke sant? Og det særlig rundt disse... Menneskene som får ofte tredd en hette på seg, sånn, de sånn, de hater kvinner, de hater sånn, og det ofte der problemene blir store. Da. At man ikke klarer å være uenig på et høyere nivå. Det utvider seg jo videre hvis vi ikke klarer det på... Det er jo så betent at bare i mange tilfeller det å nevne Jordan Peterson i en sammenheng vil... Oi, det sier alt mulig om deg. Da klistres på en måte identitetsmarkørene rundt deg
fordi du refererer til han. Når det egentlig litt sånn, men det å referere til en person betyr jo ikke at jeg står for og mener alt denne mannen eller kvinnen uttaler. Sånn at det er jo også et veldig godt eksempel, og dette er jo så klart også knyttet til det vi har vært inne på, men som vi skal mer inn på også neste episode, hvordan media former disse personene veldig, som blir veldig betente, til å bli kun handle om enten så er du med han eller mot han eller henne eller. Ikke sant? Og her er det sånn, man må ut av følelsene sine. Det handler om at sånn, ok, hvis du skal ta det, hvis du skal bruke Andersen og Bjørkman sine ord, hvis du skal ta del i forfatterskap i et samfunn nå, så handler det ikke bare om deg. Det handler om den større helheten. Og man kommer jo selvfølgelig inn med sine egne tanker, ideer og meninger, men man må også takle det som er komplekst, at folk er uenige med det. For det er noe man ikke så ofte føler på, ikke sant? Nei, og det hjelper ikke å si at du må kunne takle det hvis du ikke har hatt bildang. Og det her var jo det disse lese- og skriveklassene i Norge på 1800-tallet skrev og snakket om. At befolkningen var ikke klar for de endringene samfunnet deres sto overfor. Og som Andersen og Bjørkman skriver, de brukte ikke alltid politisk korrekt språk om det, men det som er, man kan vel bruke fascinerende, var at de ønsket ikke å fortelle folk og hva de skulle tenke. De ønsket ikke å, det var ikke noe se ned på at du må tenke sånn. De ønsket nettopp det du sier. De ønsket at folk skulle klare å være uenige på et høyere nivå. At man skulle løfte hele den mentale kompleksiteten, ja. Og sånn at folk kunne ta del i samfunnet sitt på et høyere nivå enn det som på den tiden var gudfryktige, pragmatiske bønder som leste Luthers katekisme. Det var Norge, starten 1800, midten 1800-tallet. Sånn at det var en forhøyet, det var den forståelsen av at mennesker, for å takle de endringene som samfunnet sto overfor, så måtte befolkningen klare tre ting. Kontrollere følelsene sine, internalisere samfunnets normer og ta individuelt moralsk ansvar. Og de nordiske bildang-filosofene, eller de nordiske lese- og skriveklassene, var inspirert av det som skjedde i Tyskland med tysk idealisme. Det var romantisk nasjonalisme, og det som er veldig interessant i boken er jo at den dypere forståelsen av nasjonalisme og hvordan det faktisk handler om å ha noe dyp tilknytning også til et land, men at du ikke i den forstand, når man gjerne hører nasjonalisme i dag, så hører man det som noe som beveger seg ut mot ytre høyre. Man hører jo litt Trump, ikke sant? Det er det man hører ofte. Ja, men i norsk sammenheng så hører man jo også, ikke sant, Nordic Defence League, er det det heter? Ja, ikke sant, det er det rasistiske komponenten. Man hører dette nazistiske komponenten og disse At nasjonalisme kun handler om det. Men det er jo det som er veldig interessant, at på denne tiden av, altså helt i starten fra disse, når vi var lutfattige jordbrukssamfunn, så var det ikke en oppfattet nasjonal identitet. Det var ikke noe sånn at du faktisk
at det var en tanke om å ta del i samfunnet ditt, og at du var en norsk borger som skulle internalisere samfunnets, og være en medborger og ta ansvar for nasjonen. Sånn at vi må på en måte spole litt tilbake og sette oss litt inn i mindset her, at i dag så har du utviklet seg til mange av disse radikale bevegelsene. Og jeg sier ikke at ikke de var der. Altså, disse tingene har vært med menneskets historie i lang, lang tid. Dette er jo noe av hva som er hvorfor vi har en grusom historie med krig og folkemord og verre ting i hele menneskets historie. Men det var dette ønsket om å vekke dette i folk. Og at som du var vel inne på det, selvforfatterskap. At man kunne forfatte sitt eget liv og ta del i forfatterskapet av et nytt samfunn. Og da var jo en veldig viktig ting der, er jo det man kaller en emosjonell egoutvikling. At man på en måte øker kompleksiteten i sinnet sitt, at man klarer å ta og forstå hvor kompleks samfunnet er, og seg selv ut fra den posisjonen, og at man klarer å forstå mer av sin indre verden, og hvordan man selv fungerer der, og i kontakt med ytre verden. Ikke sant? Fordi samfunnet, som det var oppfattet den gang, som det er nå, så står man fremfor en fase med samfunnsmessige endringer, som er komplekse, i den natur at vi vet ikke helt hva det på et høyere kompleksitetsnivå enn vi i dag forstår. Altså, vi står overfor endringer som vi ikke vet hvordan kommer til å endre samfunnene våre. Og det er det her, sånn, de snakket om at befolkningen trengte et rikere og mer komplekst verdensbilde. Igjen tilbake til Walsh sin definisjon. Et verdensbilde, en modell av verden og en modell for å handle i den verden. Knytte indre verden, være en aktør med en modell av verden til arenaen og en samstemthet mellom handlinger i den verdenen eller den arenaen. Og når du sier emosjonell egoutvikling, så handler det om både moralsk, emosjonell og kognitiv utvikling. Og jeg tror at for at vi skal komme til punchlinen, så tror jeg vi kanskje bare må gå gjennom litt hvem, altså at det var mange anstrengelser for å nå disse bønnene, fordi man så at den tyske idealismen ikke fungerte på disse gudfryktige norske bønnene, eller nordiske bønnene. Fordi vi snakker om en nordisk transformasjon her. Selv om her er det, i denne Nordic Secrets, så er det delt opp i, du kan lese om den norske, danske og svenske. Men likheten mellom de, og det er derfor det heter den nordiske transformasjonen. Fordi den fredelige forvandlingen fra lutfattige jordbruksland til de rikeste, noen av de rikeste industrilandene i verden, den er unik i dette, vår. Og med dette så er jo da ikke Finland med, fordi Finland var under russisk styre. Ja, og Finland kom senere, men de hadde sin nordisk transformasjon, men jeg tror det er snakk om 30-40 år senere. Ok. Så men en sentral figur er Christen Kold, danske Christen Kold, som insisterte på den sveitsiske pedagogen Pestalozzi. Beklager. Sin pedagogikk som handlet om å koble hode, hjerte, hånd. Og Pestalozzi, det er derfor Schweiz er en interessant inspirasjon til denne transformasjonen, fordi
han Pestalozzi var en pedagog som var en av de få som på den tiden snakket om dette samfunnsansvaret. Mm. At folk trengte å ta ansvar utover sin egen, sitt eget småbruk og familie. Ja. Skulle du si noe? Jeg skulle si noe om Kold, men skulle du si noe mer om Pestalozzi? Nei, nei. For det, det som var interessant med Kold jo at han arbeidet jo tidligere I livet som lærer, og da opplevde han at når han underviste I ulike fag, så hørte ikke elevene helt på han når de skulle snakke om et enkelt tema som var forhåndsbestemt. Mens hvis han snudde om og begynte å fortelle det som historier om andre temaer, men fokus på dette historieaspektet, med den pedagogikken som du refererer til med hodet, hjerte og hånd, mm. så hørte man, da tok man det til seg som svamper. Og det jo en veldig interessant pedagogisk tilnærming til det å lære. Mm. At sånn man forstår bedre gjennom historier, det jo en kjent ting. Ja. Og så det igjen lett å sitte I dag og tenke, ja, men herregud, så klart. Men igjen, la oss prøve å sette oss I mindsetet her. Dette var store, radikale ideer på denne tiden. Og han ønsket jo også å bruke den pedagogikken til Pestalozzi sammen med ideene til en som veldig veldig stor I denne utviklingen, den danske pastoren Gundtvig. Han har tre fornavn, Nikolai Fredrik Severin, heter han. Nikolai Fredrik Severin Gundtvig. Og han ønsket å sette disse ut I praksis. Og som du var inne på, at Kold mente at utdanningen måtte røre og vekke liv I menneskelig ånd. Det kunne ikke bare være på ferdigheter for å kunne jobbe på gården, eller... Mm. Ikke sant? Og det jo, med den pedagogikken der, det jo her man, I stedet for å bare, her dette du skal lære, så får man et rammeverk for å orientere seg utover I samfunnet, prøve å forstå, det ikke gitt at du forstår kompleksiteten, men du har I hvert fall et rammeverk til å orientere deg, slik at den øker sjansen betraktelig for at du skal forstå komplekse elementer ved verden, ved samfunnet, ved din plass I det, og det selv. Ja, og noe med å vekke det her livet I den indre verdenen, ikke sant? At ikke skole kun handlet om den her autoritet, fortelle meg hva jeg skal pugge og ta inn. Og... Det dette som interessant med, som man kan føle en frustrasjon på, hvis vi skal si bare tar inn et annet konsept fra tidligere med eksistensiell likegyldighet, at du på en måte ikke har noe, du ikke interessert I å utforske deler av deg selv, eller du viser noe av deg selv I det hele tatt, og du viser egentlig større engasjement for å ikke havne I posisjoner hvor du gjør det, så jo det som frustrerende med eksistensiell likegyldige personer, at du får lyst til å riste det litt, altså sånn, du må vekke noe I deg selv, du har noe der inne. Mm. Det litt som en sånn snøkrystall, så hvor alt snøen ligger på bånd, og så rister man den, og så kommer det snøen over hele... ja. Det litt sånn der, sånn, må våkne, nå må du være med. Ja. Og dette jo det gode lærere, formidlere, ikke sant, gjør med folk, som kommer inn fullstendig død, og det jeg anbefaler for alle som interessert I utvikling, pedagogikk, og lese. Det mange, mange gode eksempler på hvordan denne vekkelsen skjedde, og noe av den første, kanskje første content marketing artikkelen ble skrevet om en jente og en gutt som på en måte var gjennom en sånn bildung transformasjon, da. Hva det gjorde det her å vekke liv I de. Men igjen, for å komme til punchlinen, Kold startet den første skolen I denne ånden, som vi nå har på en måte prøvd å snakke rundt, I denne bildung-ånden,
med et fåtal 18 år gamle gårdsbrukere på, I et gårdshus på den lille øya Fyn I Danmark I 1851. Og det de nettopp hadde oppfunnet var denne bevisste egoutviklingen som ble kjent som folkebildning. Det det vi I dag kaller folkehøyskole. Så dette punchline, folkehøyskoler, sånn som vi kjenner det I dag, som har forandret seg betraktelig, men dette her det startet, og det, inspirasjonen kom da fra både amerikansk og fransk revolusjonen, tysk idealismen, sveitsiske pedagogikken, engelske pragmatismen, sånn, det kom sammen, og man la til nordisk ånd og mytologi, og skapte dette på et lite gårdshus I Fyn, og dette spredde seg. Mm. Sånn at I 2020 så det, så var det 150 år siden Kristoffer Brun startet, den, jeg tror det var den andre folkehøyskolen I Norge, med hjelp av Bjørnstjerne Bjørnson. I nettopp denne ånden som vi har snakket om her, at faktisk, og dette har jo fortsatt folkehøyskoler veldig den her friheten til å kombinere noe form for formell utdanning med denne vekkelsen I unge mennesker og den transformasjonen som kan skje gjennom å faktisk være I kontakt med estetikk, kultur, litteratur, kunst. Det du hovedsakelig gjør da, for å si det forenklet, jo at på en folkehøyskole med den filosofien der, så utforsker du ulike aspekter av deg selv, enten om du liker å lese, om du liker å spille instrumenter, om du liker å trene. Altså, du utforsker deler av deg selv. Du utforsker med deres ord din indre verden, men du gjør det også med den ytre verden. Du gjør det med andre. Du bor sammen med andre. Du forholder deg til andre, du deler måltid sammen med andre, du gjør alt sammen med andre. Du forfatter I ditt eget liv, og du tar del I forfatterskapet I samfunnet rundt deg. Det det man gjør. Det var den opprinnelige ånden. Og I starten så man, så det skal sies at det vi går fort her igjen, det faser hvor man først så på at bare selvstyrene var det som var viktig. Integrere samfunnets normer og fungere I et samfunn og bidra I det samfunnet. Men så kom jo dette selvforfatterskapet. Det, viktigheten av å overskride også det, og ikke være bundet til hva samfunnet forteller deg, men faktisk overskride og bli et fritt menneske, som kan ta del og skape, forfatte sitt eget liv, være en selvstendig egen person. Og her noe av den her ånden. Harald Eia hadde jo et interessant program for noen år siden, hvor det kom frem at det, jeg husker ikke om programmet het typisk norsk, eller var I hvert fall I en av disse undersøkelsene, så var det hva typisk norsk? Selvstendighet. Selvstendighet var det som flest mente at var den typisk norske. Og dette argumenteres, dette ganske likhet mellom de nordiske landene, at vi I toppen av å se oss selv som selvstendige. Mm. Og dette kommer herifra. Det var ikke der, alltid. Og det hadde denne store utviklingskomponenten, og det derfor de snakker om at denne personlige utviklingen til folk sannsynligvis muliggjorde de radikale samfunnsmessige endringene. Og det her vi vil at du skal høre analogien til I dag. Vi står foran radikale samfunnsmessige endringer og omveltninger som vi ikke har sett tidligere. Det yrker som kommer til å bli feid av banen, hvor du på en måte står overfor hvordan skal du faktisk forfatte et nytt samfunn med de endringene. Da argumentet her at den
personlige utviklingen til folk, den gjennom økt mental kompleksitet, må til for å muliggjøre kontakten med den mer komplekse verden og disse endringene. Så dette er hvorfor denne innsikten og dette historiske aspektet har et helt kapittel i vår bok. Absolutt, og så er også en viktig komponent av Bill Dung-filosofien også er at sånn, man må velge det selv. Man kan ikke bli tvunget på det, man må velge deg egen fri vilje. Hvis det faktisk skal ha noe effekt for deg selv og for alle andre rundt, så må det velges av fri vilje. Det må i hvert fall være den komponenten av eksistensiell frihet. Mm. Og her var det jo veldig, det var veldig fokus igjen. Dette er jo samfunn som hadde veldig lite politisk og økonomisk frihet. Sånn at frihetsaspektet var det veldig fokus på. Det hører du i mange, sånn, frihet til å være et fritt menneske. Vi kan ikke helt sammenligne det i dag, fordi vi har såpass, det er såpass mange av disse rettighetene vi har fått i dag. Mm. Men det som var interessant var at de snakket om den eksistensielle friheten, den friheten til å faktisk utvikle og øke den bevisstheten om seg selv, og ta det her indre kallet og vekke liv i seg selv. Men kan jeg bare for å forstå det, er det en eksistensiell frihet da? Er det på en måte at, for å bruke litt andre ord på det, at du på en måte transcenderer dine egne normer utover i samfunnet, og så å transcendere samfunnets normer innover i deg selv, som igjen legger til rette for at man skal kunne ta egne valg, altså en form for sånn autonomi, da, at du er selvstyrende, at du danner et moralsk kompass for deg selv. Da. Ja, autonomi, da er du jo ikke bare selvstyrende, da er du også selvforfattende. Ja, ikke sant? Du er en aktør i ditt eget liv. Ja. Så fokuset er den eksistensielle friheten til nettopp de tingene. Ja. Og her er den innsikten som også, altså, for det første så belyser det hva som lå bak de vestlige utdanningssystemene da de ble skapt. Den her faktisk forståelsen av menneskesinnet, selv uten disse akademiske studiene, for å forstå menneskesinnet fra et vitenskapelig perspektiv. Men det er et annet avgjørende poeng, og det er at grunnlaget for politisk frihet og demokrati er den personlige utviklingen til befolkningen. Og her igjen så tenker jeg det vi har sagt tidligere også, at for å håndtere og adressere meningskrisen, så du kan ikke gjøre det som et politisk spørsmål. Det handler ikke om og da vil du ikke klare å ta tak i roten. Og at den kulturelle transformasjonen som samfunnene gikk gjennom, og den personlige utviklingen hver enkelt gikk gjennom, muliggjorde som et sekundært resultat politisk forandring. Og det er noe som på en måte må snus når vi veldig ofte setter politisk forandring foran. Det er ikke det at vi må ha politiske initiativer og søke for å forandre samfunnet politisk for å gjøre det bedre, men dette dypere aspektet for å faktisk være rustet til å stå overfor endringer, så går det mye dypere og handler om den personlige utviklingen og den kulturelle transformasjonen som vi da gjør sammen, som da muliggjør
politisk frihet og demokrati. Dette her sånn, det starter med hver enkelt person. Og det, dette sånn, mange veier man kan gå, men man forstår det jo veldig godt I forhold til at sånn, hvis vi bruker politikk som eksempel, da. Alle forstår det når det snakk om at, ok, nå det stortingsvalg, da skal jeg gå og stemme. Min stemme med på å bestemme hvordan det skal bli politisk. Og da forstår man prinsippet av det. Men man må jo det dette prinsippet som viktig å ta med seg, at sånn, hvordan jeg hvordan jeg øker min bevissthet, hvordan jeg øker min mentale kompleksitet, hvordan jeg utvikler meg, hvordan jeg kan ta på meg mer ansvar, hvordan jeg kan bidra på en måte til så mange ting som gjør at du kan på en måte du kan få folk til å få en helt annen, et helt annet syn på deg, en helt annen tillit, du får en større tillit til deg selv. Det jo her man må begynne innover, det jo det man må forstå. Ja, jeg bare, altså, jeg vet ikke helt hvor du ville med, altså. Poenget mitt var at man forstår det I en politisk sammenheng med at jeg går og stemmer ved urnene, min stemme har noe å si. Man må ha med seg den viljen innover å forstå, ikke sant? Det det jeg mener, ja. Utvikle sin indre verden der. Altså, dette jo litt av poenget som vi var inne på når vi snakket om kulturelle trekk på meningskrisen, og dette her med fokus på ensidige spesialistutdanninger, og at I et mer komplekst samfunn så trenger du spesialister og eksperter. Det men noe av paradokset at for at demokratiet skal fungere, så må alle også forstå det større bildet. Alle må faktisk klare å være med på denne økningen av mental kompleksitet som skjer utenfor deg, som må samsvare og være I en samstemthet med din indre verden. Hvis ikke så blir det ekstremt skjevt. Og nå kan det høres ut som at vi individualiserer samfunnsskapte problemer, men poenget jo ikke å si at alle sammen må nå gå hjem og tenke over og utvikle seg selv. Det handler jo om hva vi som samfunn og kultur, og det derfor noe av argumentet at en kulturell transformasjon må skje. Og at den kulturelle transformasjonen starter med hvert enkelt individ. Det en deltagelse hvor hver enkelt deltar I den kulturelle transformasjonen, som igjen da transformerer deg selv. Det sånn vi kan snu på det, og ikke si at det alle disse individene som det noe feil med. Nei, det samfunnsskapte problemer som vi alle har et ansvar for at ikke ender I katastrofe, og at vi ødelegger oss selv. Og da vil jeg ta det litt tilbake til som du sa med verdensbildet. For det jo sånn vi som mennesker også modnes, at du får verdensbildet ditt utfordret. Det blir stilt spørsmålstegn ved ting du gjør, og dine antakelser, og du må begynne å revidere ting du gjør på en helt annen måte. Det først når du gjør det, at sånn, her kan man da, for å bruke ord som jeg brukte tidligere, være uenig på et høyere nivå, som som igjen du sier, ikke politisk, topp ned, men du begynner fra bånd og går oppover. Man må snu. Og det et veldig, veldig viktig poeng som sånn, I sted så nevnte jo den likheten med utviklingspsykologi som handler om det vertikale aspektet I hver enkelt av oss. Vi refererer til Keegan, som har skapt en av de enkleste I form av at det fem faser innenfor utviklingspsykologi, og dette mer brede faser som gir mulighet til sånn, veldig mye rom for individuelle forskjeller. Og så caveat, det uenigheter om dette, denne utviklingen skjer på den måten, om det skjer I faser, og dette
skriver vi også og tar opp I dette kapitlet, sånn at det ikke en lås som dette skjer. Det er en forståelse av individualitet I en utviklingsfase. Dog det ikke at det ikke skjer noe utvikling, at vi ikke har noe vertikalt aspekt. Det har vi, og det gjennom dette fra det Bjørkman og Andersen kaller fra selvoppdagende, de selvbekreftende, de selvstyrende, selvforfattende, og så det de kaller selvtransformerende. Og vi skal ikke gå inn på disse fasene, det var mer for å peke på, her det en veldig likhet mellom utviklingspsykologi og bildangfilosofi. Det andre det du inne på, at hvordan vi går gjennom disse fasene. Hvordan vi går fra selvbekreftende, fanget I følelsene våre, til selvstyrende, integrere og internalisere samfunnets normer, gjennom tilbakeslag og motstand, som gjør at vi må revidere våre antagelser. Oi, man har ikke... har ikke møtt på sånne utfordringer før, som gjør at denne utviklingen finner sted. Det det, og det her vi mennesker vokser med å ta på oss mer ansvar. Det jo noe som I oss, og det kan alle relatere seg til. Dette sånn, du kan tenke på det som en, tenk når du dro et sted alene, tenk når du begynte I en klasse og du ikke kjente noen ting. Tenk på når du begynte på et nytt fotballag og du ikke kjente noen. Tenk hvor ubehagelig det var. Men hva sannsynligheten for at det har vært med å transformere deg? Det ikke sikkert at resultatet har blitt sånn som du ønsket at det skulle være, men det ikke poenget heller, for du kan ikke kontrollere situasjonen. Men uansett hvordan det har gått, om det har gått bra eller dårlig ut fra hva du ser på som dine suksessmarkører, så har du hatt en utvikling på det. Du har satt deg selv I en posisjon som vanskelig. Du har tatt på deg mer ansvar. Du har ikke bare blitt I en sånn «jeg får være sammen med det komfortable og det jeg kjenner». For sånn, da utvikler du deg ikke. Da kommer du ikke videre til for å bruke stegene som du sa. Du kommer deg ikke videre. Nei. Du vil aldri komme til selvforfatten. Du vil aldri komme til selvtranscenderende. Det umulig. Og noe av poenget sånn «ja, men hvorfor skal man?» Ikke sant? Likegyldigheten. Dette, dette sånn vi mennesker skrudd sammen. Det skjer vidt forskjellig. Men at det skjer, det litt som Verveke sier, visdom ikke et alternativ. Og dette noe av det samme. Denne utviklingen ikke et alternativ. Det kjipt å være 40 og fortsatt være den 14-åringen. Fordi kanskje når du var 14 så føltes det som at det var det beste I verden, men det faktisk skjer noe, uansett om du vil eller ikke. Og dette vil bare si at sånn nøkkelen I bildang denne frihet og ansvar. Og at det på en måte de to tingene som hvordan du faktisk utvikler deg. Og det du sier det frihet og ansvar, det jo når du kjenner på den uro I deg selv da, når du går gjennom noe, og du setter deg selv I situasjoner som jeg ikke kan kontrollere, dette vanskelig, ergo du tar på deg mer ansvar. Men du gjør det også av fri vilje. Det frihet og ansvar som kjemper mot hverandre. Du vet ikke hvordan du helt skal takle det. Og dette det som kan kalles denne et emosjonelt og filosofisk paradoks. Ikke sant? I den overgangsfasen at faktisk det å gi opp den nåværende friheten for å ta på seg mer ansvar, paradoksalt gir deg mer frihet. Og at disse tingene et mønster gjennom hele livet, og
som du var inne på, den, den overgangsfasen den kampen mellom frihet og ansvar. Mm. Og her bare interessant, bare kort, at Isaiah Berlin, en britisk filosof, har jo skilt mellom fordi dette frihets... Vi hører gjerne frihet som frihet fra all tvang og påvirkning. Og som vi har snakket om, dette er gjennomgående i offentlige debatter og diskusjoner. Ja, men vi skal ikke fortelle noen hva de skal gjøre. Vi skal ikke fortelle, vi skal ikke ta fra folk kosen. Vi skal ikke gjøre noen ting, vi. For folk er frie fra tvang og påvirkning. Dette var det Berlin kalte en negativ det det han, frihet. Ja, det det han kalte negativ frihet, som frihet fra tvang og påvirkning. Mm. Men det noe han kaller positiv frihet også. Mm. Og det frihet til å realisere sitt potensiale. Denne faller bort, fordi i friheten til å realisere, så ligger det jo dette ansvaret, å ta på seg mer ansvar for så å få mer frihet til å realisere sitt potensiale, og faktisk den, som i Bill Dung snakkes om, den indre friheten til å ta individuelt moralsk ansvar. Det å faktisk gjøre det etisk riktige, som føles riktig av over tid, sett fra ulike perspektiver, i deg selv. Ikke fordi autoritet har fortalt deg at dette riktig, så du aner ikke hvis noen hadde sagt, ja, men hvorfor gjør du det? Ikke sant? Da blir det jo igjen sånn, ok, men autoritet har fortalt meg, så jeg outsourcer moralsk ansvar. Andre sted, ut av meg selv. Det er per definisjon å ikke forfatte sitt eget liv. Ikke sant? For da det noen andre som forfatteren i din bok. Ja. Og hvis vi bare ser på du ser litt på skille mellom Bill Dung-filosofi og utviklingspsykologi, ja. så er jo dette at det vi så klart har nevnt, at Bill Dung er skapt av filosofer og poeter, så det har ikke det vitenskapelige elementet, men og på den måten så er utviklingspsykologi et analytisk verktøy, men også en tom struktur. For det er ikke sånn at personlig utvikling skjer i utviklingspsykologi. Det er hvordan å forstå og beskrive. Det er gjennom, kanskje bare gjennom individuell terapi, psykoterapi, at den personlige utviklingen kan skje innenfor utviklingspsykologi. Det er den store forskjellen fra Bill Dung. For Bill Dung er jo nettopp opptatt av denne felles symbolske verden, som vi nevnte for noen episoder siden, at Erik Fromm snakket om dette med i hans bok Escape from Freedom, at den moralske strukturen kan bryte sammen i et samfunn som går gjennom store samfunnsmessige overganger. Og da snakket han om den felles symbolske verden kan gjøre at du ikke føler deg moralsk alene, eller føler på moralsk ensomhet, som var akkurat uttrykket han brukte. Men her er Bill Dung mye mer opptatt av estetikk, skjønnhet, kunst, religion, litteratur, folkeminne, poesi, alle disse tingene for å sette oss, for å vekke følelsene våre. Dette er hvorfor diktere hadde en så stor plass i Bill Dung-filosofien. Og faktisk være det der, ta tak i de tingene som treffer oss utover det talerspråket klarer å sette ord på. Som jo kunst gjør, det er det som rører ved oss, ikke sant? Det noen som setter ord på noen ting, uten å si det med ord, gjerne. Så klart det jo kunst som setter ting, ord på ting også, men veldig mye kunst er også å sette ord på det talespråket vårt ikke klarer.
Og det her, Bill Dung, mye mer enn utviklingspsykologi, knyttet til utdanning og den omkringliggende kulturen, og handler om å integrere oss i en felles symbolsk verden. I en symbolsk verden som samtidig som det knytter oss, så gjør det oss også så er det også denne eksistensielle friheten som frigjør oss til at vi selv kan bruke de kulturelle symbolene. Og Andersen snakker jo om at nøkkelen er i det med å forstå Bill Dung, er at du selv, hvert enkelt individ, har symbolene. De har ikke deg. Som peker på det frihetsaspektet. Ja, og det her, sånn, igjen som du sier, dette med å uttrykke, og på en måte gjennom denne symbolske verden, og på en måte den, kall det gjerne, det blir ofte litt betent når man sier det, men sånn, den åndelige, spirituelle tilknytningen til andre mennesker, gjennom det kan man også utvikle da et felles talespråk, som man igjen kan selvfølgelig da kommunisere med andre, som kan være med på, og som er mye av poenget også med ekte, gjenopprette ekte samtale, som gjør at man kan selvreflektere, selvkorrigere seg selv, og danne felles grunnlag for en vei videre. Ja, det er vårt. Nå tok du det språket med hva vi ønsker. Jeg lånte litt, da. Men... Jo, men det er jo, ikke sant, dette er jo med på, ja. Det er jo en inspirasjon. Absolutt. Bare for at man ikke liksom, målet dem svakhet for å klare nei, det evne. Viktig, ja, men samtidig så var jo målet at man skulle klare å være uenig på et høyere nivå. Okay. Ikke sant? At man ikke skulle være fanget i følelsene sine, for da er det veldig vanskelig å være uenig på et høyere nivå. Og der har du jo søkt rett forhold fremfor å ha rett. Fremfor å ha rett. Men som et siste komponent som skiller deg fra utviklingspsykologi, så er det dette med det her uttrykket dannelsesreise kommer fra. Bill Dung-reise. Og dette forsto Bill Dung-filosofene. Altså, vi snakker om 200-150 år siden. Dette er jo H.C. Andersen, levde jo på den tiden med Bill Dung sin oppblomstring, og er jo kjent for sitatet «Å leve er å reise». Og de skjønte, altså poenget med dannelsesreise, det de forsto, disse Bill Dung-filosofene, var jo at personlig, denne utvikle seg selv og utvide sitt verdensbilde, for å bruke et begrep som vi... Walsh sine termer. Ja. Noe av det som faktisk bidrar til dette på dypest grunnlag, er dette å leve i en annen kultur, og over en lengre periode, og å legge ut på denne reisen, for så å vende tilbake igjen. Det er jo her man ser, hvis man har vært på slike reiser, det er først når man da kommer tilbake. Fordi når du er i en annen kultur, da, så internaliserer du den kulturen på en måte. Du gjør det på din måte. Men du prøver på en måte å komme inn i kulturen og forstå aspekter og forstå hvordan de ser på verden. Når du tar jo med deg dette hjem. Det er først når du kommer hjem at du blir hva er dette for noe? Okay, jeg forstår kulturen på en annen måte. Jeg får verdensbildet mitt blir forandret. Da. Det er jo det som skjer. Min modell av verden blir forandret. Og også min modell for å handle i denne verden blir også forandret, fordi du har fått ulike inntrykk, du har fått ulike perspektiver som dannelsesreise er med på å berike. Det er jo det det er. Det er jo ikke en negativ ting. Dette handler om perspektiv. Dette handler om å ha forståelse for andre personer og kulturer. Og dessverre så har vi jo i dag gjort dette til en det er jo ganske mange steder hvor vestlige turister har, kan man vel si, ødelagt
steder som gjør at du kommer jo ikke du ikke I kontakt med noen annen kultur, du lever ikke I en annen kultur selv om du fysisk et annet sted, fordi vi har tråkket gjennom og gjort det til store turist. Det vanskelig å internalisere kulturelle normer inne på et resort, all inclusive, hvor du ikke utenfor, du kun på hotellrommet eller på stranda, og det sånn, igjen, folk må reise som de vil. Gjør som du vil, men det poenget. Poenget her ikke det, fordi nå skal ikke vi gjøre akkurat det samme som vi kritiserer at den offentlige debatten gjør, ikke sant? Poenget at det ikke en dannelsesreise. Og så det, ja, hva trenger man dannelsesreise til? Dette var det som var innsikten. Men poenget, for det mange som da sier at ja, men alle har ikke muligheten til å reise. Nei, men det skjønte Bildung-filosofene. Mm. Så de mener, du kan reise selv om du ikke fysisk reiser et sted. Hvordan gjør du det? Du kan studere og ta del I en annen kultur. Se på en annen kultur, sin litteratur, sin måte å være på, forstå verden. Kunst. Språket, ja. Og som kan berike deg selv om du hjemmefra. Og på den måten så kan du være hjemme, dra på en reise uten å fysisk dra, vende hjem igjen og bruke de nye brillene gjennom å ha vært på denne kan kalle det psykologiske reisen eller utviklingsreisen uten å fysisk reise. Så dette på den måten så koblet jo de personlig utvikling med denne kulturelle integreringen. Og transformasjonen gjennom kunst, litteratur, poesi, og en veldig stor del av det, også natur og kontakt med naturen og dens sesonger. Og det her det for å oppsummere, det skille fra utviklingspsykologi at Bildung handler ikke om å ha mye kunnskap om sin kultur eller andres kultur. Og I hvert fall ikke bare ha kunnskap om sin kultur. Det handler om å ha fått sin kultur utfordret, sånn du får naturlig hvis du reiser over lengre perioder til andre kulturer, hvor du må ta del I at ok, de har ikke den maten jeg vanligvis spiser, de snakker et helt annet språk, de annerledes. Hvordan, oi, shit. Dette det veldig... litt forskjellig fra hva jeg vant til. Ja. Det å få kulturen sin utfordret. Mm. Og det å utvide og ha møtt på mer enn bare en kultur, handler om Bildung. Og mer enn en epistemologi, altså i denne konteksten, de kulturelle brillene du ser på verden med, og har opplevd et stort kulturelt tilbakeslag. For så å transcendere sin egen... Da mener du tilbakeslag, så mener du kulturelt tilbakeslag, da mener du kommer hjem igjen og ser din egen kultur. Med det vi gjerne kaller kultursjokk, ja, ikke sant? Dette, og gjerne at det tilbakeslaget kommer ikke før du vender hjem igjen. Nei. Og da å overskride sin første kultur. Og dette er elementært, fordi det peker på at kultur ikke noe statisk. Ikke sant? Vi snakket om zombien som mangler kultur, fordi kultur ikke bare et klesplagg du tar på deg. Kultur faktisk mennesker som sammen utvikler seg og vokser. Mm. Og her ser man sånn, nei, men vi skal jo ikke overskride oss. Vi har jo en kultur. Den jo sånn og sånn satt I sten. Mm. Nei, det ikke dette statiske. Og dette skjønte de for 200-150 år siden, som fascinerende å lese. Hvis du klarer å sette deg I det mindsetet, og ikke bare komme med den ofte arrogante, moderne holdningen om at jo, men dette vet vi I dag, eller sånn. Nei, det er noe med at sånn,
det är mycket insikter att hämta. Absolut. Hvis du klarer det och sätter dig i att detta var en annan tid. Det påkaller också framsidigt ramverk med ha være. Kultur är inte något du har. Det är något du är. Ja. Och då snackar ju fram också om att levande kultur levande strukturer är kun visst de blir som pekar på denna växten som är iboende. Och bara ett citat för att uppsummera lite vad bildung är från Ellen Key som var en svensk författare och pedagog på mitten av 1800-talet. Bildung är det som är igen när vi har glömt allt vi har lärt. Vad är det som är igen när du sitter där och har glömt allt du lärde av den formella utbildningen din som faktiskt har förändrat dig på ett djupare nivå. Och ja, det är en väldigt ett bra tankeväckande citat och att runda på. Ja, så du tänker inte att vi ska si någonting om hur det står till idag? Vi kan gå lite inom det. Ja. Vi kan svinga inom det. Jag tror det är lite intressant med bara för att se att vi är alltså jag tror det ena kapitlet bara raskt finna chapter 14 Scandinavia today self destruction in the making. I denna boken så det är ju Lene Rakel Andersen är ju dansk och Thomas Björkman är svensk. Här är de ganska mycket mildare i att Norge kanske inte har den samma kraftiga självdestruktiviteten inför utbildning och folkhögskolor. Men jag tror kanske att i 2023 så kan vi se si att Norge är på samma väg som våra naboland i denne, i vad vi gör med utbildningarna våra. Det har ju akkurat kommit, vi sitter här i starten av december 2023. PISA-testerna aldrig varit dåligare resultat på som är en nationell test. Nej, internationell. Internationell test. Ja. Yeah. Detta är ju OECD-länderna. Så aldrig varit dåligare resultat på matematik. Och läsning och naturfag är jag tror det är lika dålig som 2006. Vilka klassetrin är det detta gäller? Det är ungdomsskolan. Jag tror det är mellan 8 och 10 trinn och att man tar den mellan. Och det är ju såklart en diskussion om hur mycket pandemin har bidratt till detta. Men det är också andra indikationer på alltså vår kunskapsminister hade en tale här för 3 dagar sedan hvor det inte bara var PISA-resultaten som pekte i fel riktning, men det var ju också att trivsel har gått ned och mobbing går upp i skolan. I skolan. Och norska barn läser både mindre och dåligare. Och vi kan mindre om norska elever kan mindre om demokratiet och demokratisk deltagelse än tidigare. Så ganska många tal pekar. Detta handlar ju om igen den komplexiteten av evnen att se ett problem som ett komplext problem som är ja att en pandemi har varit med att förstärka och accelerera det tror jag utvilsamt är att det är sannhet i men att det är hela sannheten det tror jag inte det känner jag blir för lätt det är andra centrala elementer också och komponenter ja, vi har gjort reformer inte sant upp igenom och ändrat vi har ju för exempel fått 2 hela vi är ju inne på det som ett symptom av eller som en del av meningskrisen när vi snakker om symptomatologin
om det prestisjejaget og konkurranseaspektet og testelementet, veldig fokus på testing av ferdigheter og kunnskaper I skole, og fått inn to hele pensumår fra 2006 og en interessant bok fra av Charlotte Lunde, som barneanalytiker, tror jeg titelen og hjerneforsker Per Brodal, lek og læring I et neuroperspektiv, snakker jo om dette med at intensjonen var mer lek I barneskole, men så ble det mer skole. Og bare lyst til å en artikkel I Aftenposten av Nina Vitocek og Mats Larsen, som jobber med et forskningsprosjekt om den norske skole. Og der det jo interessant med Vi peker på en paragraf som kom I skolereformen fra 2017, hvor kjernen å beskytte elevene mot mobbing, men at den glemmer å beskytte læreren. Og den handler om at en som arbeider på skole, hvis du får mistanke om eller kjennskap til en annen som jobber på den skolen, mobber eller krenker, trakasserer en elev, så må du melde fra. Mm. Og hvis det noen så det på en måte, hvis det noe I skoleledelsen, så må det meldes videre. Og varsle direkte om denne mistanken til krenkelse. Men Så jo dette at det kan se ut som å ha skapt et system hvor elever har da både symbolsk og fysisk makt over undervisningspersonalet og lærerne, som tar fra lærerne denne autoriteten og prestisjen I klasserommet. For hvordan skal du kunne Hvis vi tar tilbake den likheten da, mellom bildungfilosofi og utviklingspsykologi, hvordan skal du kunne gi elever motstand som kan bidra til dems utvikling? Hvordan skal du kunne gi et tilbakeslag I form av dette? Du her for å lære. Mm. Det oppgaven til læreren jo å faktisk dra deg ut, altså oppdra deg I denne utviklingskonteksten, ikke å stappe inn kunnskap gjennom hugging, som mye av skole har blitt. Og her fjerner det også dette siste, som bare et sitat fra denne artikkelen, Minst tre begavede lærere vi har intervjuet har antydet at lærere ikke slutter bare fordi de redde for å bli ydmyket eller avhumanisert av elever. De slutter fordi de ikke vil bidra til demokratibygging som basert på redsel, konformitet og feighet. Det jo ekstremt skummelt når det på en måte... Det går utover jo som sagt de kompetente som faktisk bryr seg på et ekte nivå, som sånn, jeg vil få det til på en bra måte, mens de som kanskje mer, kall det gjerne likegyldig, eksistensielt likegyldig oppi dette her, som sånn, det bare en vanlig jobb, de blir. Da mister man de gode lærerne, og det jo, det skal ikke være en debatt om hvem som gode og dårlige lærere, men det sånn, alle som sitter og hører eller ser på dette, har et fåtal lærere som tenker sånn, ah, de var bra, men majoriteten var dessverre ikke det. Og der det jo mange ting, ikke sant? Nå åpner man jo en hel skatteliste av Det var bare for å illustrere det. Og, men det å faktisk kunne ha sterke, kreative, kunnskapsrike lærere, krever at du ikke redd for at krenkelse, at en elev sitter med den makten, og kunne si
at jeg føler meg krenket i denne situasjonen, fordi du sa at jeg hadde feil foran klassen, for eksempel. Disse tingene er... Og så klart, denne paragrafen har kommet for å beskytte elever mot mobbing, trakassering, krenkelse som kan komme fra autoritetspersoner. Det er jo snakk om et maktforhold her, ikke sant? Det er jo snakk om at autoritet som står foran ved katheteret vet og kan på en måte holde nede, og det er jo en veldig... Det er jo igjen en del av denne dekonstruksjonen, ikke sant? Forandring av maktforhold og fjerne makt i situasjoner og gi mer makt der det har vært mindre makt tidligere. Men så er det jo liksom, hvis dette går utover læring og utvikling, som det kan se ut til å gjøre på mange fronter, ikke bare på disse testene som PISA og sånn, men også med trivsel, med... Ja, nei, fortsett. Nei, men det er mange indikasjoner på dette. Det er akkurat det, og det er jo laget for å beskytte elevene. Men det er også de det paradoksalt sett går utover. Ja. Sånn, hvis vi spoler litt tilbake til tidligere episoden her også, så er det sånn, ok, hvordan modnes du som menneske gjennom å få utfordret ditt verdensbilde, gjennom å få motstand, gjennom å få tilbakeslag? Det er en viktig del av det. Mm. Og en lærer, jeg sier ikke at det ikke kan skje noen ting, men det er sånn, intensjonen til en lærer er å lære elevene noe. Det er gode intensjoner, og intensjonene må med i ligningen. Det kan ikke bare være du prøvde å sette meg ut foran klassen. Nei, og da må vi jo ha en diskusjon om hvordan læring skjer, hva, sånn, hvordan det faktisk best gjøres. Og her er jo bare for å presentere i denne episoden dette historiske aspektet, eller perspektivet mer, som illustrerer for å, altså, argumentasjonen til Andersen og Bjørkman, at denne Bill Dung-filosofien lå bak, altså, den forståelsen av at den personlige utviklingen til befolkningen var det som sannsynligvis muliggjorde denne endringen, denne store samfunnsmessige endringen man sto overfor for 200 og 150 år siden. Og det er jo mer enn å... Det er mange andre som er mer kompetente enn oss til å snakke om hva som er best for norsk skole. Mm. Poenget er mer å bare peke på dette som de er inne på her, om at vi er i ferd med å miste fullstendig retning av hva utdanning, og ikke minst dannelse, som har falt mer og mer bort fra utdanningsaspektet. Dette vi løfter opp her, og det du leser der fra denne artiklen, er jo en temperaturmåling. Ja. Og det, igjen så er det som vi har snakket om, man må ta utgangspunkt i det som er her og nå, for å kunne orientere seg fremover. Mm. Dette her, tilfelle. Det som er skummelt med det er sånn, dette er da den neste generasjonen som kommer. Så på en måte, dette her er jo, dette må jo skje nå. Det haster jo, man er jo på overtid allerede. Absolutt. Og denne selvdestruksjonen er jo pågått over lang tid. Og dette snakker de om i The Nordic Secret. Men for å slutte på et håpefullt sted. For det er jo håpefullt. Dette er en nordisk hemmelighet som er en verktøykasse. Det er praktiske ting man faktisk kan gjøre, så dette er jo en bra ting. Ja. Og dette var en forståelse, igjen, forståelse av menneskesinnet som samsvarer på mange måter med det vi i dag forstår i utviklingspsykologi. Det akademiske feltet, som faktisk vitenskapelig kan fortelle oss gjennom et analytisk verktøy for å forstå menneskesinnet. Dette,
disse Bill Dunn-filosofene, den Bill Dunn-filosofien som kom sammen av flere europeiske og vestlige tenkere og bevegelser, faktisk at den forståelsen av menneskesinnet var der på mange måter uten den vitenskapelige komponenten. Det sier litt om at vi i dag, denne 3.0-bildung, har verktøy som betraktelig mye lenger foran. Har jo i dag både disse tingene, sånn det vi sa i introduksjonen. Vi kan delta i den historiske, delta i vår nordiske arv fra fortiden, sette det i kontakt med den beste vitenskapelige forståelsen av vårt meningsskapende maskineri, og da er det, inkluderer det mye utviklingspsykologi og hvordan dette faktisk gir oss mening, ikke sant? La oss minne om at den største prediktoren på meningsfullhet er å skape og gjøre noe av langsiktig verdi utenfor deg selv. Så å sette det i kontakt, den nordiske arven, i kontakt med denne vitenskapelige forståelsen, den beste vitenskapelige forståelsen av vårt meningsskapende maskineri, sånn at det kan hjelpe oss til ekte skapelse i nåtiden. For oss, som er målet. Som er målet, som kan hjelpe oss i den kulturelle transformasjonen som kommer til å finne sted uansett om vi er bevisste på det eller ikke, med de store samfunnsmessige omveltningene og endringene vi står overfor. Det er rett og slett det det handler om. Så jeg håper at du har blitt inspirert og fått litt mer håp. Og også nysgjerrig på enda mer hva den nordiske hemmeligheten faktisk handler om. Og da igjen for å minne om, Lene Rakel Andersen har skrevet mange småbøker, men hvis du ønsker å forstå mer, Bill Dunn, kort og kompakt bok på cirka 150 sider, som gir deg mye mer innsikt enn vi rakk her i dag. Absolutt. Men jeg synes vi har fått dekket det meste. Jeg synes det. Av det vi tenkte. Da står du både mer i vårt kapittel og våre betraktninger om det, og også da i selvfølgelig The Nordic Secret og i Bill Dunn. Og i vårt kapittel også, kapittel 6, i boken vi har skrevet som grunnlaget for hvorfor ekte er viktig og nødvendig. Her er det også modeller som er interessante for å forstå mer dette vertikale aspektet i oss og utvikling og hvordan det kan skje på, at man kan se det mer som lagvis og ikke faser eller stadier. Så det er mye mer enn det vi har snakket om her i dag. Men jeg håper at det har i hvert fall gitt deg noe. Så neste gang skal vi tilbake til det litt dystre og se på det økonomiske aspektet som vi har vært inne på, oppmerksomhetsøkonomi, men vi skal gå litt mer i dybden og se litt mer spillteoretisk, insentivstrukturene. Og et konsept som heter Malak. En liten cliffhanger fra Ole. Så til neste gang, ta et kall til eventyr, bli med på ekte. Ha det godt, alle sammen.